Ingen foreldre skal måtte velge mellom mat, medisiner eller skolegang for sitt barn. Når mennesker tar i bruk egne ressurser og talent, skapes nye veier ut av fattigdom. Alle mennesker har rett til å høre om Jesus og selv velge hva de vil tro på. NMS utruster menigheter til å dele troen på Jesus til nye generasjoner og i områder der kristen tro er lite utbredt. Alle mennesker har rett til innflytelse over eget liv. Sammen med våre partnere bekjemper vi urettferdighet og arbeider for at mennesker skal bli inkludert og ha mulighet til å ta aktiv del i samfunnet. Siden 1842 har NMS jobbet for å utrydde fattigdom, dele troen på Jesus og bekjempe urettferdighet. Vil du bli med? Sammen forandrer vi verden. Velkommen skal du være til denne infosendingen for frivillige som faktisk er årets siste. Jeg heter Silje Skjøtveit og jeg er leder i avdeling frivillighet. Og nå skal jeg først holde en liten åpning fra deleboksen, som mange av dere kanskje allerede har kjøpt, som finnes på nettbutikken, som heter kirkebutikken.no. Der ligger det både julehefte, det ligger julekalendere, mange fine julegaver fra hele verden, og denne deleboksen og småfellesskapsboksen, som også er en helt nytt produkt. Men den her er et samarbeid mellom NMS og NMSU og har veldig mange fine kort. Jeg har lyst til å demonstrere nå hvordan det virker. Og da trakk jeg først et kort på dele tro. Da vil jeg lese et bibelvers fra Klagesangen kapittel 3, vers 22 og 23. Herren er nådig, vi går ikke til grunne. Hans barmhjertighet tar ikke slutt, den er ny hver morgen. Din trofasthet er stor. Og når jeg hadde lest det bibelverset, så står det også at vi kan tenke etter, hva legger du merke til dette verset? Så hvis man trekker det på kjøkkenbordet, så kan det bli en samtale rundt middagen. Så trekker jeg et bønnekort, og der står det, gode Gud, vi ber for barna fra Lua-folket og de andre minoritetsgruppene i Nord-Thailand. Vi ber om at mange barn vil komme til lørdagsklubben som er startet, og at de skal bli glad i å være i kirken og lære hvem du er. Der er det også en QR-kode, så da kan barna ta mobiltelefonen sin og ta bilde av den, og så kommer man rett inn på nettsiden til NMS, hvor man får lære mer om akkurat det arbeidet. Så er det et kort til, dele ting. Hva skal vi finne på? Altså en aktivitet. Og her står det forslag. Har menigheten du går i misjonsavtale med NMS eller en annen organisasjon? Finn informasjon på internett og lag en plakat om det dere støtter. Kanskje du kan få henget opp i kirken? Så står det litt flere forslag. Og så er det noen sånne gullkort som det står til deg. Og her står det på akkurat dette ene gullkortet. Vær så god, med rabattkoden delekort får du 20% på et kjøp i nettbutikken vår. Så her kan man også være heldig. Så det var en liten smakebit av hva man kan bruke småfellesskapsboksen til. Jeg skal si litt om arbeidet i Norge og noe informasjon jeg har lyst til å gi først, og så skal dere etter hvert ut i sendingen få lov å treffe misjonærene som er i Hong Kong, Emil og Sigrid. Dere skal få treffe Sophie fra Etiopia. Dette er forhåndsspilte innlegg begge to, fordi de lever på andre siden av kloden og har en litt annen døgnrytme enn oss. Men det er laget spesielt for denne sendingen. Og så skal dere til slutt få møte leder i landsstyret, Bjørg Tysdal Mo, som skal komme med en julehilsen til dere. Men først altså litt informasjon. Det er nemlig sånn at i hver region i Norge, NMS i Norge, så finnes det standpakker, vil si i region nord, så er det ikke, men det kan vi ordne hvis det er et ønske om det. Og de standpakkene er laget til Walk for Living Water-aksjonen, men det er altså sånn telt, og det er sånne flagg, og det er en sånn liten pult, som man kan sette opp lokalt der man bor, og hvis man har lyst til å markere NMS sitt arbeid i et eller annet arrangement lokalt, så er det altså mulig å få låne dette standmateriellet på regionkontoret. Så vit det, der ligger det ganske nyinnkjøpt og flott standmaterial, som er relativt lett å sette opp. Og da kan man også få med seg brosjyrer og det som må til, for hvis man har lyst til å bruke en lokalt arrangement som en anledning til å synliggjøre NMS. Vi trenger å komme ut og vise hvem vi er og hva vi gjør. Jeg har også lyst til å fortelle, det er mange som kjenner til at NMS har frivillige på kontrakt. Det er kanskje ikke alle som vet helt hva det innebærer. Og i
alle regionene I NMS så det ulike former for det. Noen ønsker bare å være engasjert uten å ha noe kontrakt, uten at det skrives ned noe sted, og det selvfølgelig helt I orden. Men så det noen som liker å ha det avtalt på et papir, og at man også har noen faste samtaler med de som jobber I regionen. Og da kan man det to former for skriftlig kontrakt. Det ene hvis man velger å gjøre så mye arbeid at man over 50% I en stillingsressurs på en måte. Hvis man har en kontrakt og har så mange arbeidsoppgaver at det tilsvarer en 50% stilling eller mer, da får man datamaskin, man får bli med på medarbeidersamlinger, man blir på en måte tatt inn I staben. Så det en mulighet. Men det også mulig å skrive en kontrakt på noen bestemte oppgaver som ikke så omfattende. Men man kan likevel få kontraktfestet det hvis man vil. Så jeg vil at dere skal vite at det en mulighet, og har dere lyst til å engasjere dere I regionen der dere bor, så ta kontakt med regionkoordinator eller misjonskonsulent der. For eksempel på Lilleborg så vet jeg nå at det et behov for at noen kan sitte I resepsjonen noen timer om dagen, for det kommer masse folk inn, og det vi veldig glad for, men da hadde det vært fint å ha noen frivillige som ville være med å ta imot de som kommer inn, kanskje ta en kopp kaffe med de, prate med de, informere, hjelpe de til å få den informasjonen de trenger fra NMS. Sånn som kanskje Gunn Bakken I region Trøndelag. Hun frivillig og sitter på kontoret. Og Dagny I region Bjørgvin. Det mange som allerede gjør det, men akkurat I Lilleborg så det et helt konkret behov. Ellers så vil jeg bare forberede dere på noe spennende som på gang, som Helge Unnaland, en som frivillig fra Bjørgvin, kom en idé til oss ansatte I NMS om hva med oppenbaringstiden, kan vi gjøre noe spennende I forhold til Hellig Tre Kongers dag? Så kom han med noen tips fra som den katolske kirken gjør med en sånn velsignelsesremse som de henger over døra. Det har stått litt om misjonstiden, og det kommer til å komme mer informasjon om det på nyåret, men der det altså utviklet noen ressurser, og vi prøver nå å få trykket disse velsignelsesremsene på gassisk papir. Så da blir det I tillegg solgt det I nettbutikken, og så vi med og støtter arbeidere inn på Madagaskar ved å kjøpe disse remsene. Hvis dere ikke skjønner det helt, så kommer dere til å forstå mer når dere ser annonsene på nyåret, og leser mer I misjonstidene. Så vil jeg også minne om at det en samtale I NMS nå om dette med å bli medlem, altså medlemskapordningen. Det har vært forsøkt ulike typer ordninger med mer eller mindre hell. Så nå det et initiativ fra Region Øst med en samtalebrosjyre med en del spørsmål som vi ønsker å få I gang en samtale I organisasjonen om hvilken ordning det vi ønsker å ha. Vi en medlemsorganisasjon? Tidligere har det vært misjonsforeningene som var medlemmer, og så det en tilleggsordning med enkeltmedlemmer, men dette vil vi forankre skikkelig. Så svar gjerne på disse spørsmålene. Man kan gå rett inn på en link, eller man kan sammenfatte spørsmålene I misjonsforeningen eller I områdeutvalget, og så sende det til regionstyret som tar det videre til NMS sentralt. Fristen 2. februar, så det fortsatt god tid. Men fint om vi får en god samtale rundt det. Og så vil jeg til slutt bare minne om sommerfest og GF til sommeren. Det gleder jeg meg skikkelig til. Det så spennende program med flotte artister og mye spennende seminarer som skal skje. Så det håper jeg dere setter av tiden til. Da vil jeg sette ordet over til Emil og Sigrid og Hongkong. Hei, hei. Vi Emil Dybdahl Buksrud. Og Sigrid Dybdahl Buksrud. I begynnelsen av september så flyttet vi til Hongkong som utsendinger for NMS. Og de første dagene vi her, da måtte vi være på karantenehotell på grunn av koronarestriksjonene her I byen. Etter 3 dager der så ble vi møtt av gode kollegaer, Caris som fra Hongkong og jobber som feltkoordinator I NMS. Og Marit som tidligere misjonær og nå senior volontør. I overgangen mellom gamle misjonærer og oss. Så vi bor nå I en leilighet som eies av det lutherske seminaret her I byen, LTS, som NMS også med på samarbeidet med. Leiligheten vi bor I, den ligger altså I bunnen av samme gata som både seminaret og Do Feng Shang, dette dialogsenteret som tidligere NMS-misjonær Reichel var med på start.
Men til tross for at vi bor i en av de byene i verden hvor folk bor tettest, så er vi veldig heldige som har en liten grønn hage som vi deler med noen naboer og våkner opp til fuglekvitter. Og det er likevel bare en halvtime med tog til midt i sentrum, hvor det er kjempetravelt hele tiden. Nå har hverdagen vår begynt å fylle seg ganske godt opp med faste aktiviteter. Og 4 dager i uka cirka så har vi språkundervisning i kantonesisk. Den første måneden vi var her hadde vi hovedfokus på mandarin og litt kantonesisk sammen med kollegaer ved siden av. Men så så vi at siden det er Hongkong vi skal bo i, og det er kantonesisk som snakkes her mest, så er det lettere å praktisere det for oss som blir helt nye for språket. Så da har vi byttet til kantonesisk, og synes det er veldig spennende, som er veldig vanskelig. Det er ganske avansert språk, det er et av de vanskeligste språkene å lære seg i hele verden. Så hittil så er det vildt at vi klarer å bestille litt enkle ting på typen marken og sånn, og vi kan presentere oss og begynne å plukke opp mer og mer ord når vi type går rundt omkring. Det er en gøy utvikling å begynne å kjenne igjen ting fra gang til gang. Så frem til nå så har vi hatt private lærere som vi da møter cirka 3-4 ganger i uka. Fra nyttår så skal vi være med på universitetet, et av universitetet her i byen, kinesiske universitetet, og ha undervisning der og følge den frem til sommeren. Så det blir spennende. Så en av fordelene våre nå med egen lærer er at alt det vi har undervisning, det kan vi ta opp sånn at vi kan høre på det og teste etterpå med uttalet. Så det er en ganske lur måte å plukke opp de ulike ordene. Da. Så det er ordentlig. Vi gleder oss å begynne gjennom universitetet og få det fellesskapet da, med andre i klassen. Så det blir bra. Vi har oppfordret en menighet her i byen og bibelgruppen. Hvor gudstjenestene foregår på engelsk, som er veldig fint, sånn at du forstår med alt innholdet. Men i løpet av tiden vi har vært her, så har vi også vært på flere gudstjenester i menigheter som drives av ELC Hong Kong. Og en av dem var jubileumsgudstjeneste i Kwai Sing, som NMS var startet for 50 år siden. Så det var veldig kjekt å bli med på. Så utenom språk så har vi fått lov til å komme litt inn i litt ulike prosjekter og arbeid som NMS er med på, både driver og støtter, både her i byen og inn mot fastlandet også, mot fastlandskina. Vi hittil så får lov til å være med på blant annet å utvikle noe som heter Mission 24, som er et slags utvekslingsprogram for unge voksne fra Norge, Taiwan og Hongkong. Og der får vi lov til å være med på å bruke en del av erfaringen vår som tidligere halvstudenter og for min del som jobbet i NMSU i flere år. Så opplever jeg at det er hyggelig å kunne være med og bidra litt der med å legge til rette for hvordan det programmet skal være. Da. Man skal ha en blanding av fysisk og digital opplegg da, gjennom et helt år. Så det er spennende ting som skjer det neste året som vi får lov til å være med på der da. Så er vi også med og følger opp 2 halvstudenter som er her i byen og har praksis. Der er vi mentorer og er litt med på høre litt hvordan det går og er med på å spare litt og er litt sånn eksterne støtte- og ressurspersoner der. Da. Så det er veldig gøy å få lov til å være det 5 år etter at vi selv var halvstudenter. Så det er gøy utvikling. Ja, og fra neste høst, når vi er ferdig med språkstudiet, så skal vi fortsette på oppgaver som Mission 24, som Emil snakket om, og oppfølging av nye halvstudenter som kommer nå. Og i tillegg til det skal vi bli med på prosjektoppfølging og samarbeid med partnere både her i Hongkong og inn i fastlandskina. Og jeg vil jobbe litt med et prosjekt som heter eller en organisasjon som heter Sons & Daughters, som jobber med å få prostituerte ut av prostitusjon her i Hongkong. Og Emil skal blant annet bli med på litt sånn Use Your Talents prosjekter, blant annet sammen med samarbeidspartneren vår, Amity, inne i fastlandskina.
Ja, og så skal vi også jobbe litt med kommunikasjon for å få delt litt historier om det fine arbeidet som blir gjort her. Mm. Da går inn for landing, og gjerne oppfordre at folk kan være med på å be for tjenesten vår. Det arbeidet vi både står i og skal inn i. Både med det med språk, at vi tar nye steg i kantonesisk og med universitetet når vi skal etter hvert begynne der nå på nyåret, at det også blir en god opplevelse for et fellesskap der også. Gjerne være med på å be også for Mission 24, dette utvekslingsprogrammet. At det kan være med på å skape både relasjoner og forståelse på tvers av landegrenser. Så med det så vil jeg bare si takk for oss. Takk for oss. God sending videre. Hei, jeg heter Sofie og jeg i Etiopia. Her jobber jeg og min mann, og vi bor her med våre tre barn. Jeg tar opp denne sendingen en dag før dere går på lufta i morgen, fordi jeg ikke er i Addis Ababa på kontoret. Jeg er i Jimma i Vest-Etiopia, sammen med Mekan Jesus Kirka sitt fredskontor. Vi har et kurs her for ulike synoder i vest, om fredsbygging og håndtering av konflikt. Og det er tema for det jeg skal si i dag, konflikt og uro i Etiopia. I morgen så skal vi snakke om konfliktanalyse i kurset. Det er et av mine yndlingstema egentlig. For ofte så er vi veldig gira på å bygge fred i lokalmiljø eller innad i organisasjonen eller hvor det måtte være. Og så glemmer vi at vi må lage en litt ordentlig analyse først. Hva er det som egentlig foregår? For man kan lett gjøre ting verre hvis man ikke vet hva man gjør. Så det skal vi jobbe med i morgen. Men jeg har altså blitt bedt om å si litt om situasjonen her i landet. Først så kan jeg jo si at vi har det bra, alle sammen. Både min familie og våre medarbeidere. De som bor i Addis og de som bor utenfor. Selv om situasjonen er vanskelig i landet. Så som dere kanskje vet, så er sikkerhetssituasjonen generelt i Etiopia ikke noe bra. Jeg har litt statistikk. I oktober måned så har det blitt registrert mer enn 100 organiserte politiske voldshendelser og nesten 400 omkomne. Og Oromia-regionen, som er den største regionen, og der jeg er nå, hadde det høyeste antall rapporterte omkomne på grunn av organisert politisk vold. Nest etter Oromia så har vi Tigray-regionen i nord. Jeg skal si litt om krigen som var i nord etterpå. De fleste som døde, de dør i direkte kamper mellom soldater, men det er også mye vold mot sivile. I oktober så var det rapportert 147 sivile omkomne, bare i løpet av en måned. Ja, som dere kanskje vet, så har det vært en krig. I november 2020 så angrep Tigray Folkets Frigjøringsfront, også kalt TPLF, en militærbase, og den etiopiske regjeringen erklærte krig. Så den krigen den pågikk i nesten 2 år, og begge parter i konflikten har blitt anklaget for brudd på internasjonal menneskerettighetslov, med bevis for ulovlig drap, tortur, seksuell vold. Så det har vært en veldig blodig, veldig stygg krig. Til dags dato blir det anslått at krigstidsvold, hungersnød og mangel på medisinsk tilgang har drept nesten 600 000 mennesker, men noen organisasjoner anslår at det er enda mer. Så i høst så har regjeringsstyrkene kjempet for å erobre territoriet i nord, i Tigray, og det førte til at rekordmange mennesker igjen mistet livet på grunn av luftangrep og ulike angrep. Men på slutten av denne måneden så klarte regjeringskirken å gjenvinne kontrollen over mange større byer og tettsteder i regionen, og så 2 år etter at krigen begynte, så ble en fredsavtale undertegnet mellom representanter fra både Tigray, Folkets Frigjøringsfond og den etiopiske regjeringen. Det skjedde i Sør-Afrika. Og
Fredsavtalen den banebrytende, og den inneholder blant annet at begge parter anerkjenner at problemet bare kan løses bærekraftig gjennom politiske midler, og at begge parter forplikter seg til en umiddelbar og permanent slutt på voldshandlinger og fiendtligheter. Men vi vet jo fortsatt ikke hvordan det kommer til å gå. Vi håper at det da fører til at humanitær hjelp kommer til regionen. For en av de største problemene i denne krigen har vært at hundretusenvis av mennesker trenger tilgang til nødhjelp og ikke får, for det ikke har vært tilgang. Ingen har kommet seg frem, og både organisasjoner som driver med fordeling av mat og organisasjoner som gir medisinsk hjelp, sånn som Røde Kors, har delvis blitt angrepet i krigen. Men nå har vi altså hørt at nødhjelp er på vei inn i regionen. Så vi får vente og se om det blir bedre. Vest-Etiopia, der det ikke har vært sånn offisiell krig, så har det vært veldig mye uroligheter. Men vi reiser når vi kan. Min mann Parani har nettopp vært i Asosa, helt i vest. Han fløy inn. Og der var det trygt, og han hadde det bra der, sammen med folk fra prosjektene som kommer fra områder der vi ikke kan reise. Og andre byer der prosjektene har kontorer er også trygge. Det er trygt her i Dimma, der jeg er nå. Men dessverre er situasjonen langt fra bra her i vest. Vold rettet mot sivile fortsetter, spesielt i denne regionen. Og det har vært mange drepte også i byer der NMS-prosjektet har kontoret. Men vi har heldigvis ikke hørt om noen av våre kollegaer som har blitt berørt. Så selv om vi nå har denne fredsavtalen, så trenger det ikke bety at det blir fred ellers i landet. Her i vest er det flere politisk motiverte geriljagrupper som gjemmer seg i bussen, og regjeringen går hardt fram mot disse. Og lokalbefolkningen er ikke alltid trygge på hvor et angrep egentlig kan komme fra. For eksempel så jobber vi i Blånildalen, i en by som heter Kamashi. Og veien dit er usikker. De som jobber der i prosjektet som vi støtter, de kan ofte ikke reise inn og ut. Og det kommer ikke mat inn og ut, eller spesielt inn nå. Og så har det kommet ganske mange internt fordrevne dit fra forskjellige områder. Det vi har hørt, det er at våre kollegaer forteller om at lokalbefolkningen i Kamashi har tatt imot de som har blitt fordrevne, selv om de tilhører en annen folkegruppe, mange av de, som det egentlig har vært, de har egentlig hatt fiendtligheter med hverandre, men det er fredelig, det vi har hørt. Dessverre hørte vi i går at nabokommunen Sedal, at det er uroligheter der igjen, og det er nok geriljaen som har angrepet. Men det vi hører er mest rykter, for det er ikke telefonnettverk der akkurat nå, så det er litt vanskelig å vite. Generelt i landet er inflasjonen rekordhøy, og mange mennesker sliter med å kjøpe nok mat til seg selv og familien. Så en lønn som man kunne leve av for et år siden er ikke nok lenger, og det er vanskelig både i Addis Ababa og utenfor Addis, og mange av våre kollegaer sliter også. Så når vi har kurs om fred og konflikt, så regner vi ikke med at vi kommer til å løse de store problemene og krigene. Men vi håper at det vi gjør, altså det kirken sitt fredskontor gjør, likevel kan skape varige strukturer, at folk vet hvordan de kan ta tak i små, det kan være små konflikter, hvordan de kan løse de, rapportere hvis de ikke klarer å løse. Og vi tror at det er et steg i riktig retning, fordi at mange av de konfliktene vi ser her nå, de fortsetter å gå fordi det er så mye historisk, små konflikter som aldri har blitt løst. Og selv om man bare klare å jobbe med en liten konflikt mellom to familier, eller innen din familie, så fører det til litt mer fred. Og det trenger vi. Så dere må gjerne fortsette å be for fred i Etiopia. Takk for meg. Vi skal gå videre i sendingen, og jeg skal sette over til Bjørg.
Ja, hallo alle sammen. Det gjør inntrykk å høre både ifra Hongkong og ifra Etiopia. Men jammen skaper det en bevissthet om hva arbeid vi er med på. Og det gir motivasjon å være landsstyreleder for en organisasjon som støtter nettopp disse prosjektene som vi nå har hørt om. Og landsstyret skal møtes i Stavanger om en uke, og jeg har nettopp lest igjennom, skummet igjennom landsstyrepapirene, og gleder meg til å drøfte både det som går på regnskap, og ikke minst det som går på strategi, som vi skal ha oppe på generalforsamlingen vår til sommeren i Stjørdal, der vi både skal ha generalforsamling og sommerfest. Jeg håper jeg møter mange av dere der. Men det jeg vil benytte anledning til nå i kveld, det er å si tusen, tusen takk til dere frivillige. Vi har i år frivillighetens år 2022, men 5. desember er også den internasjonale frivillighetsdagen. Så folkens, tusen takk til alle dere som nå har stått på med julemesser, på gjenbruksbutikker, med foreningsarbeid. Det er helt avgjørende for vi skal komme i havn med vår budsjett og få støtte disse gode prosjektene som vi nå har fått gode eksempler på. Jeg er veldig, veldig takknemlig nå for å lese om på disse små klippene som kommer inn til oss, der det har vært julemesser og gjenbruksbutikker som har godt salg, og som jobber bærekraftig og grønt, og masse entusiasme som også ble presentert gjennom lokalaviser. Så mitt budskap fra landsstyret til dere frivillige, tusen, tusen takk. Det er helt nødvendig, og vi driver organisasjonen sammen. Den er dannet, NMS er dannet av frivillige. Det er frivillige som bærer organisasjonen. Da har vi noen ansatte som er med oss for at vi skal greie oppdragene våre. Så jeg vil bare benytte anledningen nå til å ønske dere alle en god adventstid. Og en velsignet julehøytid. Og der vi nå skal få lov igjen. Og si, og ordet ble menneske og tok bolig iblant oss. Det er derfor vi har det norske misjonsselskap, og vi skal ta visjonen videre, en levende kirke over hele jorda. Så god jul når den tid kommer til dere alle sammen. Og så helt til slutt neste sending, da møtes vi 5. januar.